Leksjon 1. Hold deg organisert. Det hjelper virkelig å holde seg organisert og ikke glemme noe i løpet av våre travle dager. Jeg er helt enig. Å ha et system på plass kan gjøre en verden av forskjell i produktiviteten vår. Ja, jeg synes det hjelper meg mye å holde lister og bruke påminnelser på telefonen min. Det er smart. Jeg liker å bruke en planlegger for å notere viktige oppgaver og avtaler. Nøyaktig. Det lar meg visualisere timeplanen min og prioritere effektivt. I tillegg reduserer det stress fordi jeg vet at jeg ikke vil overse noe viktig. Absolutt. La oss dele tips om hvordan vi begge kan forbedre organisasjonsstrategiene våre. Jeg ville elske det. Sammen kan vi motivere hverandre til å holde oss på toppen av vårt ansvar. Her er en mer organisert og produktiv livsstil for oss begge. Leksjon 2. Kontinuerlig forbedring. Kontinuerlig forbedring i undervisningen er avgjørende for å skape et bedre læringsmiljø. Jeg er helt enig. Av disse grunner bør undervisning og læring utfylle hverandre effektivt. Ja, når lærere utvikler metodene sine, kommer det direkte til fordel for studentenes erfaringer. Absolutt. Innovative tilnærminger kan engasjere studentene og forbedre deres forståelse. Jeg tror tilbakemeldinger fra elevene også er avgjørende for at lærere skal vokse. Ja, konstruktiv tilbakemelding hjelper lærere med å identifisere forbedringsområder. La oss diskutere strategier vi kan implementere for å fremme denne forbedringssyklusen. Jeg vil gjerne. Å samarbeide om nye ideer kan føre til utrolige endringer i vår undervisningspraksis. Sammen kan vi skape en positiv innvirkning på læringssamfunnet vårt. Leksjon 3. Håndverksprosjekter. Det er virkelig kreativt. Hva gjør du med håndverket du lager? Jeg gir dem vanligvis til venner og familie, eller pynter hjemmet mitt med dem. Det er en nydelig idé. Personlige håndlagde gaver har alltid et spesielt preg. Absolutt. Det er givende å se andre sette pris på tiden og innsatsen jeg legger i kreasjonene mine. Jeg kan forestille meg. Håndverk kan også være en fin måte å uttrykke din personlighet og stil på. Ja, det lar meg vise kreativiteten min på en håndgripelig måte. La oss planlegge en håndverksdag sammen. Det ville være morsomt å dele ideer og teknikker. Jeg ville elske det. Å samarbeide om prosjekter kan inspirere oss til å prøve nye ting. Her er det for å lage vakre ting sammen og dele kreativiteten vår. Leksjon 4. Historiske refleksjoner. Han ble mer tilbaketrukket og opptrådte sjeldnere innen år 1817. Det er spennende. Det får deg til å lure på hvilke faktorer som bidro til hans endring i atferd. Absolutt. Noen ganger kan personlige utfordringer påvirke selv de mest talentfulle individene. Jeg er enig. Det er viktig å forstå konteksten i deres liv i løpet av den tiden. Ja, å utforske kampene deres kan gi verdifull innsikt i arven deres. La oss dykke inn i historien hans og se hvordan disse erfaringene formet bidragene hans. Flott idé. Å forstå vanskelighetene han møtte kan utdype vår takknemlighet for arbeidet hans. Ja, og det minner oss om at alle har sine egne kamper å kjempe. La oss hedre reisen hans ved å lære mer om hans liv og prestasjoner. Leksjon 5. Humanitær innsats. Og uselviske mennesker hvis innsats har lettet lidelsene til millioner av mennesker, inspirerer oss virkelig. Absolutt.
Deres dedikasjon til å hjelpe andre er et bevis på medfølelsens kraft. Ja, det er utrolig hvordan en persons handlinger kan skape en ringvirkning av positiv endring. Jeg er helt enig. Vi bør feire og støtte de som dedikerer livet sitt til tjeneste. La oss diskutere måter vi kan bidra til humanitær innsats i vårt eget samfunn. Det høres ut som en fantastisk idé. Selv små handlinger kan utgjøre en stor forskjell. Ja, sammen kan vi inspirere andre til å bli med oss for å gjøre en positiv innvirkning. Jeg gleder meg til å utforske muligheter for å hjelpe de som trenger det. Her er det for å gjøre en forskjell og støtte de uselviske individene blant oss. Leksjon 6. Kulinarisk utforskning. Jeg vil gjerne prøve den pastas aus-oppskriften. Det høres fantastisk ut. Ja, jeg tror det vil være en herlig blanding av smaker som vi kan nyte sammen. Jeg kan allerede forestille meg den rike aromaen som fyller kjøkkenet mens det koker. Absolutt. Å lage mat sammen vil gjøre det enda morsommere og minneverdig. Jeg synes vi bør samle alle ingrediensene og ha en morsom matlagingsdag. Flott idé. Det er alltid hyggelig å dele opplevelsen og lage noe deilig. Ja, og eksperimentering med nye oppskrifter kan føre til overraskende funn. Jeg er spent på å se hvordan dette blir. Matlaging er et så kreativt utløp. Her er et kulinarisk eventyr fylt med latter og god mat. Leksjon 7. Turplanlegging. Jeg tror vi bør planlegge turen vår. Jeg vil si at en uke skal være nok til å utforske alt vi vil se. Det høres perfekt ut. En uke gir oss god tid til å slappe av og nyte severdighetene uten å føle oss forhastet. Nøyaktig. Vi kan besøke hovedattraksjonene og fortsatt ha tid til noen spontane opplevelser underveis. Ja, å ha en uke lar oss virkelig fordype oss i den lokale kulturen. Jeg er enig. La oss lage en liste over alle stedene vi ønsker å besøke og aktiviteter vi ønsker å gjøre. Flott idé. På denne måten kan vi prioritere og sikre at vi får mest mulig ut av tiden vår. Gleder meg til å begynne å planlegge. Å utforske nye steder sammen vil være en slik glede. Definitivt. Her er det for å lage uforglemmelige minner fra vårt kommende eventyr. Ja, la oss gjøre denne turen til en for bøkene. Leksjon 8. Fiske og fellesskap. De stolte sterkt på fiske etter maten, noe som formet deres livsstil på en så bemerkelsesverdig måte. Ja, de bodde i bosatte landsbyer og ble eksperter på å skjære tre fra de omkringliggende trærne. Det er fascinerende hvordan ferdighetene deres innen fiske og trebearbeiding hjalp dem til å trives. Absolutt. Disse ferdighetene tillot dem å skape bærekraftige samfunn som blomstret over tid. Jeg elsker hvordan de utnyttet ressursene rundt seg for å oppfylle deres behov. Nøyaktig. Deres tilknytning til naturen var avgjørende for både deres overlevelse og kulturelle identitet. La oss lære mer om hvordan denne praksisen har påvirket moderne livsstil. Jeg vil gjerne. Å forstå deres historie kan gi verdifulle leksjoner for oss i dag. Ja, det er viktig å sette pris på tradisjonene som har formet vår verden. Leksjon 9. Perfekt overnatting. Meg også. La oss sørge for at vi finner det perfekte stedet å bo for turen vår. Absolutt. En komfortabel innkvartering kan virkelig forbedre hele opplevelsen.
Ja, jeg foretrekker et sted med gode anmeldelser og praktisk tilgang til lokale attraksjoner. Det er et smart valg. I tillegg er det viktig å ha et koselig rom å slappe av i etter en dag med utforskning. Nøyaktig. Jeg tror vi bør begynne å se på alternativer snart for å sikre de beste tilbudene. Jeg er enig. Det er alltid lurt å bestille overnatting på forhånd, spesielt i høysesongen. La oss også vurdere fasiliteter som frokost og wifi for å gjøre oppholdet morsommere. Flott poeng. Disse tilleggene kan virkelig legge til vår komfort og bekvemmelighet. Jeg er spent på å finne det ideelle stedet som passer perfekt til våre behov. Leksjon 10. Vedlikehold av luftfart. Reparasjoner er avgjørende for ethvert flyselskap. Ingen flyselskaper ønsker å ha flyene sine i hangaren når de kan være i luften og tjene penger. Absolutt. Å holde fly i drift er avgjørende for å opprettholde tidsplaner og kundetilfredshet. Ja, nedetid kan være kostbart, både når det gjelder penger og omdømme. Jeg er enig. Derfor er regelmessig vedlikehold og raske reparasjoner så viktig. Nøyaktig. Det sikrer at flyreiser er trygge og pålitelige for passasjerer. La oss diskutere hvordan flyselskaper kan forbedre vedlikeholdsprosessene sine for å minimere forsinkelser. Flott idé. Innovasjoner innen teknologi kan spille en betydelig rolle på dette området. Ja, og investering i dyktige teknikere er like viktig for kvalitetsreparasjoner. Sammen kan vi utforske løsninger som øker effektiviteten i luftfartsindustrien. Leksjon 11. Sette planer. Jeg går bare i tilfelle, men jeg tror det er bedre å være forberedt. Avtalt. La oss sette en dato og gjøre de nødvendige ordningene på forhånd. Ja, planlegging vil bidra til å sikre at alt går greit og at vi ikke går glipp av noe. Nøyaktig. Å ha en klar plan gjør det lettere å nyte opplevelsen. Jeg tror vi også bør diskutere hva vi ønsker å oppnå i løpet av denne tiden. Det er en god idé. Å sette mål vil holde oss fokusert og motivert. La oss skrive ned målene våre og eventuelle spesifikke aktiviteter vi ønsker å inkludere. Ja, på denne måten kan vi måle fremgangen vår og feire prestasjonene våre. Jeg er spent på dette. En godt organisert tilnærming vil gjøre det til en minneverdig opplevelse. Leksjon 12. Fotograferingsteknikker. Det er imponerende. Redigerer du bildene dine, eller holder du dem naturlige? Jeg redigerer dem vanligvis litt for å forbedre fargene og belysningen, men jeg foretrekker et naturlig utseende. Jeg forstår helt. Det er hyggelig å opprettholde ektheten av øyeblikket som er fanget. Nøyaktig. Jeg vil at bildene mine skal gjenspeile den sanne skjønnheten i det jeg opplevde. Redigering kan være et flott verktøy, men det er viktig å ikke overdrive det. Ja, å finne den balansen er avgjørende for å beholde essensen av det opprinnelige bildet. Jeg tror tilnærmingen din gjør at fotografiet ditt føles mer ekte og relatabelt. Takk skal du ha. Jeg liker å dele perspektivet mitt gjennom linsen min på en naturlig måte. La oss planlegge en fotograferingsdag snart. Jeg vil gjerne lære noen av teknikkene dine. Leksjon 13. Flyforskning. Når du bestiller en flyreise, er det verdt å sjekke både flyselskapets nettsted og andre aggregatører. Absolutt. Sammenligning av priser kan hjelpe deg med å finne de beste tilbudene som er tilgjengelige. Ja, og noen ganger tilbyr flyselskaper eksklusive rabatter som du ikke finner andre steder.
Det er sant. Det lønner seg å gjøre litt research før du tar en endelig beslutning. I tillegg kan lesing av anmeldelser gi innsikt i flyselskapets servicekvalitet. Definitivt. Å vite hva du kan forvente kan forbedre den generelle reiseopplevelsen. Har du noen gang funnet mye ved å bruke en aggregator? Ja, jeg sparte en gang et betydelig beløp på en tur-returbillett ved å sammenligne alternativer. Det er imponerende. La oss huske det for våre fremtidige reiseplaner. Leksjon 14. Karriereambisjoner. En tannlege fikser tenner, noe som er en så viktig jobb i samfunnet vårt. Absolutt. Tannhelse er avgjørende for generell velvære og selvtillit. Hvis du er flink til å krangle, kan du til og med vurdere en karriere innen jus. Det er interessant. Advokater må være overbevisende og artikulerte i sine argumenter. Ja, og de spiller en viktig rolle i å ta til orde for kundenes rettigheter. Det er fascinerende hvordan ulike ferdigheter kan føre til ulike karriereveier. Nøyaktig. Det er viktig å utforske våre interesser og styrker for å finne riktig passform. Jeg er enig. La oss fortsette å diskutere våre mål og ambisjoner. Det er inspirerende. Ja, å støtte hverandre på våre reiser er det som gjør det hele verdt. Leksjon 15. Irske røtter. Når jeg tenker på Irland, tenker jeg på hvor familien min kom fra for mange år siden. Det er en så vakker forbindelse å ha. Irland er rikt på historie og kultur. Ja, mine forfedre sto overfor mange utfordringer, men de dyrket også en sterk følelse av fellesskap. Det er utrolig hvordan disse røttene kan forme identiteten vår i dag. Absolutt. Jeg føler en følelse av stolthet når jeg vet at en del av arven min kommer fra et så levende sted. Har du noen gang tenkt på å besøke Irland for å utforske familiens historie? Jeg vil gjerne. Å gå de samme gatene som mine forfedre ville være en meningsfull opplevelse. Ja, og du kan lære så mye om familiens tradisjoner og historier. Definitivt. Det ville være som å koble fortiden til nåtiden på en så dyp måte. Leksjon 16. Finne det viktigste. Beklager, jeg la min hjemme i dag. Jeg hadde så travelt i morges. Det skjer med oss alle noen ganger. Hva med å finne en butikk i nærheten for å hente det du trenger? Det er en god idé. Jeg setter pris på hjelpen din. Det er alltid hyggelig å ha en reserveplan. Selvfølgelig. Det er en nærbutikk bare noen kvartaler unna. Vi kan sjekke det ut. Perfekt. Jeg vil kunne plukke opp noen få nødvendigheter og føle meg mer forberedt på dagen. I tillegg er det en god unnskyldning for å strekke bena og nyte en liten tur sammen. Ja, jeg liker alltid en endring av naturen, spesielt når det innebærer et lite eventyr. Nøyaktig. Og hvem vet, vi kan oppdage noe interessant underveis. Jeg gleder meg til det. La oss dra ut og se hva vi finner. Leksjon 17. Eksotiske frukter. Noen frukter er mer eksotiske enn andre, som dragefrukt og stjernefrukt, bare for å nevne noen. Absolutt. De unike smakene og livlige fargene kan virkelig lokke noen til å prøve dem. Og hver eksotiske frukt kommer med sitt eget sett med helsemessige fordeler, noe som gjør dem enda mer tiltalende. Ja, jeg elsker hvordan de kan legge til en morsom vri på våre vanlige fruktsalater eller smoothies.
Har du noen gang prøvd en litchi? Den søte og blomstrede smaken rett og slett herlig. Jeg har. Det som et utbrudd av smak i munnen, så forfriskende og annerledes. Jeg tror vi bør utforske et lokalt marked for å finne noen av disse eksotiske fruktene. Det en god idé. Det blir morsomt å oppdage nye smaker sammen. La oss lage en dag av det og se hvilke andre overraskelser vi kan finne der. Leksjon 18. Tomatgenerøsitet. Vi har så mange tomater fra hagen for at vi alltid gir noen til naboene våre. Det en så nydelig gest. Deling av hjemmedyrkede produkter kan virkelig styrke fellesskapsbåndene. Nøyaktig. Det hyggelig å spre gleden ved hagearbeid og fruktene av arbeidet vårt. I tillegg smaker friske tomater så mye bedre enn kjøpte i butikken. Det en ekte gave. Jeg enig. Det noe spesielt med å nyte mat som dyrket med forsiktighet. Har du noen gang tenkt på å starte en liten hageklubb i nabolaget? Det en fantastisk idé. Det vil oppmuntre andre til å dyrke sine egne grønnsaker også. Og vi kunne dele tips og oppskrifter, noe som gjør det til en morsom og lærerik opplevelse. Ja, la oss snakke med naboene våre og se om de interessert i å bli med oss. Leksjon 19. Treningsmål. Jeg vil definitivt prøve det. Det høres ut som en nyttig tilnærming til å holde seg i form. Hva med målvekten din? Har du gjort noen fremskritt mot det nylig? Det jeg, faktisk. Jeg har vært mer konsekvent med treningsøktene mine og sunn mat. Det flott å høre. Fremgang tar tid, men hvert skritt teller mot målet. Absolutt. Jeg har funnet ut at sporing av måltidene mine hjelper meg å holde meg ansvarlig. Det smart. Det utrolig hvordan det å være oppmerksom på hva vi spiser kan føre til positive endringer. Ja, og jeg føler meg mer motivert når jeg ser resultatene av innsatsen min. Å beholde motivasjonen nøkkelen. Hva ditt neste skritt i treningsreisen din? Jeg tror jeg skal prøve en ny treningskurs for å holde ting spennende og utfordrende. Leksjon 20. Karrieremuligheter. Det så mange jobber å gjøre. Kanskje du kan fikse datamaskiner eller jobbe i et teknisk felt. Det et godt forslag. Teknologi i stadig utvikling, og det stor etterspørsel etter disse ferdighetene. I tillegg kan det være veldig givende å jobbe innen teknologi, både kreativt og økonomisk. Absolutt. Jeg elsker ideen om å løse problemer og hjelpe andre med tekniske problemer. Og mange tekniske jobber tilbyr fleksible arbeidsforhold, noe som et stort pluss. Ja, jeg setter pris på muligheten til å jobbe hjemmefra eller ha fleksible timer. Har du vurdert å ta noen kurs for å forbedre ferdighetene dine på dette området? Jeg ser faktisk på noen nettkurs som kan hjelpe meg i gang. Det høres ut som et stort skritt fremover. La oss holde hverandre motivert når vi utforsker alternativene våre. Leksjon 21. Nyttårsforsetter. Folk snakker om nyttårsforsetter hvert år, men jeg gidder ikke å ta resolusjoner selv. Virkelig. Jeg synes det interessant. Mange ser på det nye året som en ny start på å sette seg mål. Ja, men jeg tror at endring kan skje når som helst, ikke bare i begynnelsen av et nytt år. Det et gildig poeng. Noen mennesker kan føle seg presset til å ta beslutninger, men de kan sette seg mål når de velger. Nøyaktig. For meg handler det mer om å gjøre kontinuerlige forbedringer i stedet for å vente på en bestemt dato. Jeg kan se hvordan det kan føles mer naturlig,
Det gir fleksibilitet i personlig vekst. Ja, og det er viktig å erkjenne at fremgang ofte er en gradvis prosess i stedet for en plutselig endring. Absolutt. Å feire små prestasjoner gjennom året kan være like givende som ethvert nyttårsforsett. Til slutt handler det om å finne det som fungerer best for deg og reisen din mot selvforbedring. Leksjon 22. Møte superhelter. Han sa at han ønsket å møte superheltene, som jeg syntes var ganske bedårende og morsomt. Det er søtt. Barn har ofte slike fantasifulle ideer om helter og deres eventyr. Ja, og faren min fortalte ham at han kunne møte noen superhelter på den kommende tegneseriekonvensjonen. Det høres ut som en fantastisk begivenhet. Konvensjoner er flotte for fansen å få kontakt med favorittkarakterene sine. Nøyaktig. Det er en fantastisk mulighet for barna å engasjere seg i lidenskapene sine og møte likesinnede. I tillegg kan det være en magisk opplevelse for dem å se favorittkarakterene deres brakt til live. Absolutt. Det fremmer en følelse av fellesskap og spenning blant fansen i alle aldre. Til slutt skaper øyeblikk som disse varige minner og inspirerer kreativitet hos unge sinn. Ja, og hvem vet, kanskje en dag blir han en superhelt selv. Leksjon 23. Virkelige show. Moren min liker show om virkelige situasjoner. Hun liker å se på nyhetene for å holde seg informert. Det er interessant. Mange setter pris på historier fra det virkelige liv fordi de kan være så relatable og engasjerende. Ja, og å se virkelige hendelser utfolde seg kan gi en dypere forståelse av verden rundt oss. Absolutt. Det utløser ofte viktige samtaler om aktuelle hendelser og sosiale spørsmål. Nøyaktig. Min mor mener det er viktig å være klar over hva som skjer lokalt og globalt. Jeg er enig. Å holde oss informert gir oss mulighet til å ta bedre beslutninger som borgere i samfunnet våre. I tillegg kan det inspirere oss til å ta grep i spørsmål som betyr noe for oss. Til slutt hjelper det å være koblet til virkelige situasjoner oss med å føle empati med andre og fremmer en følelse av fellesskap. Ja, og det oppfordrer oss til å være mer aktive deltakere i verden vi lever i. Leksjon 24. Å vokse sammen. Det er fantastisk. Jeg håper jeg en dag kan dyrke noe sånt også. Det høres utrolig givende ut. Ja, å pleie planter kan være en så tilfredsstillende opplevelse som kobler oss til naturen på en unik måte. Nøyaktig. Det handler ikke bare om sluttresultatet. Prosessen med å se dem vokse er så tilfredsstillende. Absolutt. Hagearbeid lærer tålmodighet og omsorg, som er verdifulle ferdigheter i alle aspekter av livet. Og det er spennende å tenke på mulighetene, fra blomster til grønnsaker og alt imellom. Ja, hver plante har sine egne behov og særegenheter, noe som gjør den til en fantastisk læringsopplevelse. Til slutt handler det å dyrke noe mer enn bare plantene. Det handler også om personlig vekst. Definitivt. Det fremmer en følelse av prestasjon og ansvar som kan være veldig berikende. Ja, og jeg gleder meg til dagen da jeg kan oppleve den gleden førstehånds. Leksjon 25. Frisk luftutflukt. Vil du bli med? Jeg drar ut for å ta litt frisk luft. Sikker. Jeg kunne trenge litt frisk luft. Det er en stund siden jeg har vært ute.
Det er flott! Litt tid utendørs kan virkelig hjelpe deg med å tømme tankene dine og løfte humøret. Absolutt. Jeg føler meg mer energisk og uthvilt etter å ha tilbrakt tid i naturen. Nøyaktig. La oss ta en fin tur og nyte naturen rundt oss. Jeg elsker den ideen. Det er en perfekt måte å slappe av og unnslippe den daglige rutinen. Sikkert. I tillegg er det alltid hyggelig å ha godt selskap mens du nyter naturen. Jeg kunne ikke være mer enig. La oss få mest mulig ut av denne tiden sammen i frisk luft. Jeg gleder meg til det! Det kommer til å bli en nydelig utflukt. Leksjon 26. Karrierefleksjoner. De første årene av min profesjonelle karriere var ukjente, men jeg lærte så mye i løpet av den tiden. Jeg kan forholde meg. De første årene kan være utfordrende når du finner ut veien. Nøyaktig. Det tok tid å få tillit og finne fotfeste i bransjen. Jeg tror disse erfaringene er avgjørende for vekst, selv om de ikke virker imponerende den gangen. Absolutt. De former hvem vi er og forbereder oss på fremtidige utfordringer. Jeg er enig. Hver opplevelse, god eller dårlig, bidrar til vår personlige og profesjonelle utvikling. Ja, og jeg er takknemlig for lærdommene, de har gjort meg sterkere. Det er inspirerende å høre hvordan du har vokst gjennom reisen din. Takk skal du ha. Jeg tror at utholdenhet er nøkkelen til suksess. Leksjon 27. Veibeskrivelse. Det er flott. Kan du gi meg veibeskrivelse, vær så snill? Sikkert. Når du går ut av hotellet, gå rett frem i 2 kvartaler. Perfekt! Jeg skal huske på det, det høres lett ut å følge. Ja, det er en grei rute, så du bør ikke ha noen problemer. Jeg setter pris på hjelpen. Det er alltid hyggelig å ha en lokal guide for veibeskrivelse. Selvfølgelig. Når du kommer til hovedgaten, ser du parkingangen til venstre. Flott! Jeg gleder meg til å utforske parken og nyte naturen. Jeg er sikker på at du vil elske det. Parken er vakker, spesielt denne tiden av året. Takk igjen for instruksjonene. Jeg skal sørge for å ta noen bilder og dele. Leksjon 28. Arealmålinger. Området er 300 kvadratmillimeter. Det er en presis måling. Ja, og alternativt kan vi vurdere basisdimensjonene for klarhet. Det er en god idé. Å forstå basen kan bidra til å visualisere den totale størrelsen. Absolutt. Det er viktig å ha begge perspektiver når man diskuterer målinger. Jeg har funnet ut at klare målinger er avgjørende for vellykkede prosjekter. Ja, spesielt når det gjelder å planlegge og utføre design nøyaktig. La oss sørge for at vi dobbeltsjekker beregningene våre for å unngå feil. Definitivt. Nøyaktighet er nøkkelen til å oppnå de ønskede resultatene. Jeg gleder meg til å jobbe med dette prosjektet sammen med deg. Leksjon 29. Værberedskap. Det stabiliserer seg snart, men inntil da holder jeg paraplyen min tilgjengelig for sikkerhets skyld. Det er et smart trekk. Været kan være uforutsigbart, og det er bedre å være forberedt. Absolutt. Jeg har lært at å ha en paraply kan redde dagen under plutselige byger. Ja, og det er alltid vanskelig å bli fanget i regnet uten beskyttelse. Nøyaktig. Jeg foretrekker å nyte utflukter uten å bekymre meg for å bli våt. La oss også sjekke prognosen regelmessig for å holde oss informert om eventuelle endringer.
Flott idé. Å vite været vil hjelpe oss med å planlegge aktivitetene våre bedre. Ja, og det vil sikre at vi har det veldig bra uansett forhold. Her er det for å holde deg tørr og nyte eventyrene våre sammen. Leksjon 30. Språklæringsapper. Vi bør også se etter språkopplæringsapper på telefonene våre for å forbedre ferdighetene våre. Det er en strålende idé. Bruk av apper kan gjøre læring mer interaktiv og morsom. Ja, og de gir ofte øvelser som hjelper til med å forsterke det vi lærer. Nøyaktig. I tillegg tillater mange av dem også å øve på å snakke og lytte. Jeg elsker hvor tilgjengelig språklæring har blitt gjennom teknologi. Absolutt. Vi kan øve når som helst og hvor som helst, noe som er superpraktisk. La oss lage en liste over appene, vi vil prøve å se hvilken som passer oss best. Flott plan. Å utforske forskjellige alternativer vil hjelpe oss med å finne den perfekte passformen. Jeg gleder meg til å starte denne språkreisen sammen. Leksjon 31. Reisehøydepunkter. Frankrike. Det er flott. Hva var noen av høydepunktene på turen din? Vel, en av de mest minneverdige opplevelsene var å besøke Eiffeltårnet. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid ønsket å se det personlig. Det er virkelig fantastisk, spesielt når du ser det opplyst om natten. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må være. Hva annet likte du? Jeg elsket også å utforske de sjarmerende gatene i Montmartre. Kunsten og kulturen var inspirerende. Ja, det området er kjent for sin livlige atmosfære og kunstneriske historie. Absolutt. Jeg tok så mange bilder og gjennomvåt av de kreative vibber. La oss planlegge en tur til Frankrike sammen. Jeg vil gjerne oppleve alt det med deg. Leksjon 32. Tilbakemelding om priser. Hva syntes de om prisene våre? De fant det konkurransedyktig sammenlignet med lignende produkter på markedet, noe som er oppmuntrende. Det er flott å høre. Det er alltid betryggende å vite at vi tilbyr verdi til kundene våre. Absolutt. Tilbakemeldingene hjelper oss å forstå hvor vi står i bransjen. Ja, og det er viktig å holde seg informert om konkurrenter for å forbli relevant. Jeg er enig. Vi bør kontinuerlig vurdere våre prisstrategier for å sikre at de stemmer overens med kundens forventninger. La oss også samle flere tilbakemeldinger for å se om det er områder for forbedring. Flott idé. Jo mer innsikt vi har, jo bedre kan vi skreddersy tilbudene våre. Her er for å opprettholde konkurransefortrinnet vårt samtidig som vi leverer kvalitetsprodukter. Leksjon 33. Viktigheten av kunnskap. Du vet, frihet blomstrer virkelig når vi prioriterer å vende barnas hjerte mot kunnskap og karakter. Det er en dyp tanke. Å pleie en kjærlighet til læring i unge sinn er avgjørende for en lysere fremtid. Faktisk fremmer utdanning kritisk tenkning og empati, som begge er avgjørende i dagens verden. Absolutt. Å innføre sterke verdier hos barn hjelper dem med å vokse til ansvarlige voksne som kan bidra positivt til samfunnet. Ja, det er et kollektivt ansvar vi har for å sikre at neste generasjon er rustet til å møte utfordringer direkte. Og det handler ikke bare om akademikere. Karakterutvikling spiller en viktig rolle i å forme deres interaksjoner med andre. Nøyaktig, når barn lærer å verdsette integritet og vennlighet, blir de mer medfølende ledere i fremtiden. Til syvende og sist, ved å fokusere på kunnskap og karakter, skaper vi et grunnlag for varig frihet og fremgang.
Godt sagt. Det handler om å bygge et samfunn som trives med gjensidig respekt og forståelse. Leksjon 34. Tidlig suksess i idrett. Det er fascinerende hvordan noen idrettsutøvere oppnår bemerkelsesverdig suksess i så ung alder. Det er virkelig inspirerende. For eksempel, visste du at Borg vant Wimbledon da han bare var 19 år gammel? Ja, det er utrolig. Hans tidlige triumfer satte scenen for en legendarisk karriere innen tennis. Det viser at med talent, besluttsomhet og hardt arbeid kan unge idrettsutøvere nå ekstraordinære høyder. Absolutt, og reisen hans illustrerer at riktig støtte og trening kan utgjøre hele forskjellen. Ja, og det er viktig å anerkjenne ofrene som unge idrettsutøvere gjør for å forfølge drømmene sine. Faktisk, å balansere opplæring og utdanning kan være ganske utfordrende, men mange klarer å utmerke seg i begge deler. Det er et vitnesbyrd om deres engasjement og lidenskap for sporten, som ofte motiverer andre til å følge i deres fotspor. Til syvende og sist kan tidlig suksess inspirere fremtidige generasjoner til å strebe etter storhet i sine egne bestrebelser.